Altså det å få sett på skidrett når man kommer på en togstasjon ikke så verst. Jeg tror jeg vil se stort sett hver eneste dag. Ja, når en innom på Oslo S og står og venter, så det veldig greit at en kan se på sendingene her gjennom hele VM. Så jeg tenker det fortsetter gjennom hele ski-VM. Det fanget min oppmerksomhet. Det veldig bra kvalitet på sendingen. Jeg synes tilbudet om å se ski-VM på storskjermen bra. Det helt topp det når folk står og venter på tog og skal hjem og få med seg litt resultatservice og kan bli oppfattet på ski-VM. Det bra.